Velkommen skal dere være hit. Altid egentlig hadde lyst til å klippe håret mitt, ganske kort egentlig. Men jeg har alltid fått beskjed om at det ikke passer til å gjøre det. 22. 22. Birger. 22. 22. fucking desember. Velkommen til opplegget mitt. Velkommen skal dere være hit til øltest nummer 22. Vi skal smake på en slogen pilsner. Den smaker jo helt ok. De forstår seg på krydder. Her er det mye krydder. Det er som å være en tur ned i Midtøsten og lukte på krydder. Pepper og kanel. Hei sammen, sammen. Vi har kommet til årets beste og mest fantastiske øyeblikk. Ja! Tannbørste og tannkrem er viktig. Ja, Martin mimer en brødskive. Oh my god. Jeg trenger pålegg. Jeg trenger et pålegg. Umulig å tolke den. Ha det bra!